En riktig god onsdagsmorgen og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Marius Lorentzen sammen med aksjekommentator Karl Amannes på den 12. juni. Vi er tilbake åtte på siden direkte fra Smestadammen her i Oslo. Vi skal snakke i rigg med Bård Josef i Pareto om litt på en dag. Der overskriften altså, får jeg si, preges av at det blir dobbelt dose USA for alle makrointeresserte i dag. Vi får både inflasjonstall 14.30, og så får vi rentebeslutningen fra den amerikanske sentralbanken av klokken 8. Det er ventet en uendret styringsrente på mellom 5.25 og 5.50, men selvfølgelig da vi får nye prognoser i den famøse dotplossen som veldig mange kommer til å følge med på. Får vi da et rentekutt i år eller ikke, blir jo det store spørsmålet. Hydrogenselskapet Nel har spunnet ut fyllestasjonene sine i et eget selskap kalt Cavendish, som debuterer på Oslo Børs i dag. Vi skal til billeseremonien straks. Stolt-Nielsen sparker i gang sin kapitalmarkedsdag klokken 11, og Apple passerer igjen Nvidia som verdens nest mest verdifulle selskap, takket være sin egen AI-lansering denne uken. Og så dropper Elon Musk søksmålet mot OpenAI og Sam Altman, mens italienske Eni altså vil selge unna 10% av eierskapet sitt i oljeserviceselskapet Saipem, som de da per i dag i hvert fall eier drøye 30% av. Det blir heller ikke noe fly og Avinor-streik, får jeg si. Norsk tjenestemannslag NTL og Spekter har blitt enige i natt, og de ble altså enige like etter at lavprisgiganten EasyJet annonserte at de etablerer seg i Norge med ruter til både Oslo Lufthavn og ikke minst til Tromsø. Og de er jo heller ikke de første som etablerer seg der oppe i nord, så vi ser jo at da konkurransen harner til for Norwegian. Et par nyheter rundt oss fra Norden som har vært å merke seg. Det med Markets tar opp dekning på Clas Ohlson, som jo Benedikte snakket med her i forrige uke, toppsjefen altså. DNB Markets går inn med et kursmål på 190 svenske og sier kjøp. Kursen endte i går på 170,9. Og så investerer danske Ørsted stort i et enormt batterisystem som skal leveres fra Tesla på denne britiske vindparken kalt Hornsea 3 på hele 600 megawatt-timer. Anlegget skal være operativt i 2026 i forbindelse med denne vindparken altså. Og i markedet så vi at hovedindeksen falt snaue prosenten i går, ventet opp 0,4 i dag av blant andre DNB. Det ligger jo omtrent på nivå med de europeiske futuresene. Vi så tiåringen i USA falle litt tilbake til 4-4 i går med en Wall Street, hvor vi så Dow Jones ende ned 0,3, mens de andre to indeksene endte ganske greit i pluss. Litt blandet i Asia i dag. Hang Seng ned rundt prosenten, og Nordsjøoljen ligger da og vipper så vidt over 82 dollar fatet. God morgen, Karl-Johan. Godt å være tilbake. Jeg får sende litt skryt og hilsen til Rikshospitalet etter å ha utvidet familien, men vi skal kanskje snakke litt om Apple, som gjorde et ganske solid comeback i går. Steg jo saftig etter å ha falt nærmere 2% samme dag som de kom av i lanseringen. Folk fikk kanskje fordøyd nyhetene fra Cupertino litt. Det er nesten så jeg ikke tror det er sant. Fordi at nå skal de ha en partneravtale med OpenAI. Og OpenAI er jo 49% eid av Microsoft, og det har jo OpenAI har gått fra å være en veldedig organisasjon til å bli en for-profit organisasjon, og OpenAI vil få tilgang til alle Microsoft og alle Apple-enheter. Hvis du sier ja, da. Ja, men alle sier jo ja. Vilkårene kanskje som Apple sender deg, da. Ja, men hvis du ikke sier ja, da, så kan du ikke bruke dette her, så jeg tror dette her går litt på at Apple har jo et samarbeid med Google, og Google har jo sitt søkemonopol, og de har jo holdt igjen da. De har jo... Det hittes jo om Gemini også kommer til iPhone. Ja, men de har gjort så mye rart for å sabotere generative AI, at man kan mistenke for at de bare prøver å forlenge den tiden. De har jo et søkemonopol som gjør at de tar en tredjedel av alle digitale annonsinntekter i sin søkemaskin. Da. Og Apple ser vel kanskje at det er dødens posisjon da, å ha dette samarbeidet, søkesamarbeidet med Google, at de kan gå ned i flammer med det, både de og Google, hvis de ikke gjør et eller annet. Men det er likevel vanskelig å tro at dette her... Jeg ser det nesten som et forhandlingsutspill mot Google, at Apple må prøve å få til et eller annet, fordi jeg kan liksom ikke se for meg et OpenAI med Sam Altman skal ha tilgang til alle Microsoft og alle Apple-enheter på verdensbasis på lang sikt, for han er jo klingeren, Sam Altman. Elon Musk tok jo bladet fra munnen ganske fort, apropos, han hadde droppet søksmålet mot Sam Altman, men han sa det at hvis dette her går gjennom, så må alle som kommer med iPhoner inn til Twitter og Teslas kontor og sånn, de må legge en telefon og se et sånt Faraday-bur, sånn metallbur, hvor de bare mister kontakt med omverden, for han skulle ikke ha det greiene inn hos seg. Ja,
Og Elon Musk, når han begynner å snakke sånn, så han spiser jo ører av folk for å få oppmerksomhet rundt dette her. Så den saken her, det er ikke sikkert dette skjer. Altså, kan godt hende at de prøver det, men jeg ser på, som en måte fra Apple og for Google også mer inn på banen, at de ikke bare trekker seg tilbake igjen og saboterer alt som har med AI å gjøre, fordi at det er det de tjener mest på. Da. Ja. Så men det er klart, her er det... Delene er helt klart i bevegelse, og det flotte for Apple er jo at kursen steg jo veldig på dette, men det reiser masse spørsmål. Men nå er det jo, i morgen er det jo generalforsamling i Tesla, så det blir jo ganske interessant. En interessant uke for Elon Musk da, hvor han får avgjort denne lønnspakken sin som oljefondet har stemt imot, og han og Tangen er jo ikke lenger venner, sier de, eller i hvert fall Elon sier jo det. Så vi får se da. Og GM har kuttet litt tilbake i guidingen sin på hvor mange elbiler de skal produsere i år. Ikke helt overraskende kanskje, vi har jo sett lignende grep fra andre bilprodusenter. Nei, men det er klart når naturgassen kommer i flyttende form og kan gjøres om til NGL, og du kan få bensin liksom til $15-20 fate, som gjør at du har mye billigere bensin gjennom naturgass som USA renner over, og hele verden er full av, så reiser jo det en rekke spørsmål, både for elbilmarkedet, men også for oljemarkedet. Karbonhydrater i... Hvis karbonhydratene blir fleksible, så er jo gamle Adolfstrøm var jo å gjøre syntetisk olje av kull, og hvis du også lykkes med det i tillegg da, til all den NGL-en som nå Hexagon Composite og en del andre drar nytte av, så er det veldig mange deler som er i bevegelse i energimarkedet. Ja. Det ser vi skulle hatt med en video fra Bjelle-seremonien av Cavendish, men vi får ta den senere. Men jeg merket meg at disse shipping-aksjene falt jo en god del i går. Da. Golden Ocean er nesten 5, og Frontline er litt over 3. Men du merket at det var jo en del kinesiske aksjer som falt før det. Ja, det falt jo i går i Norge, da, shipping-aksjene, oljetank-aksjene. Men det begynte å falle i Kina før det, så Costco og en del andre aksjer. Så dette kom jo da med, når vi våkna opp, da, så våkner vi opp til at Hafnia og en del andre var ned, men Costco var jo ned med 8%, og det er jo fordi Kinas import fra Saudi-Arabia har falt, og ganske kraftig, mens importen fra Russland har økt. Og så spørs det da, det var en sjettedel økning i Kinas import fra Saudi, og en sjettedel reduksjon fra Saudi, og økning med en sjettedel fra Russland. Altså, hvis krigen nå ser ut til å gå mot slutten, så vil jo det bli en del trades på shipping som ikke vil bli der lenger. Da. Og nå fraktes jo oljen til India, og så blir den fraktet tilbake igjen som oljeprodukter til Europa da, fra indiske raffinerier. Og, det er vel sånne ting da man ser at alle kriger tar slutt, ja. Og den krigen i Ukraina også. Nå begynner presisjonsbomben å sitte, og i dag er det Russlands dag, 12. juni, og det vil jo være rart om ikke vi får en del spektakulære angrep mot Krimhalvøya eller mot russiske posisjoner i dag for å markere det, på samme måte som Ukraina har angrepet Kiev i natt. Jeg tenkte også bare å nevne, jeg slo jo litt opp, jeg bare glemte det stedet vi snakket om Apple, at i hvert fall iPad og Mac'er tilbake fra sånn 2021, de har kraftig nok prosessorer til å takle dette her AI-systemet. Ja. Men telefoner, da må du ha iPhone 15 eller senere, det er jo fra i fjor, så ja. Kan det være de prøver å pushe litt på julehandelen for å få folk til å oppgradere, tror du det? Jo, det er klart, de vil jo prøve å få folk til å oppgradere, men de har ikke gjort det de siste tre årene. Da. Ja, man har klart seg Apple, at folk faktisk kjøper disse dingene. Men det er en årsak til at man har kjøpt Apple er jo på grunn av sikkerheten. Men hvis du da partner med OpenAI og OpenAI får tilgang til dataene dine, så er jo ikke sikkerhetsargumentet der lenger. Så det reiser en rekke spørsmål, og det virker som at Apple vil ha Google på banen, da, for Google har jo ser ut som det har gått og gjemt seg. Ja. Oppi alt dette her. Søker vi seg på Tim Cook i hvert fall? Ja.
for å si det sånn. Vi får jo ta inn dagens gjest. Jeg tenkte bare på tampen å nevne disse inflasjonstallene fra USA. For selv om det ikke er ventet noen renteendring fra Fed, så er det jo ventet da, i hvert fall litt oppdaterte tall fra Bureau of Labor Statistics på da konsumprisindeksen. Årsveksten fra april til mai er ventet uendret på 3,4, mens da månedsoppgangen er ventet 0,2 etter en oppgang på 0,3 da i april. Kjerneinflasjonen var 3,6, ventet å roe seg litt ned til 3,5. Rekorden får vi si var i juni 2022, da lå vi oppe på 9,1% i USA. I Norge fikk jo nye KPI-tall denne uken, og da viste jo SSB da at vi fikk en nedgang ned til 3 blank på konsumprisindeksen, og ned til da 4,1 på kjernen. Ellers et par nyheter som er verdt å merke seg. Dolphin Drilling selger riggen Dolphin Leader til skroting for et nettobeløp da på rett under 6 millioner dollar, melder de. Pareto Securities tar opp dekning av Entra med en kjøpsanbefaling. Kursmål 124, den endte i går på 107,60. Og så er det Hexagon Composites, da Danske Bank gjennomtar dekningen der med en kjøpsanbefaling med kursmål på 43. Aksjen ble sist omsatt for 33 kroner. Tenkte jeg også bare på vei inn i reklamen å nevne Cavendish da, som skal debutere på børs. Der har jo aksjene bare blitt delt ut fra til Nell-aksjonærene, i hvert fall de som satt per dag slutten av forrige uke. Dere hadde jo besøk av konsernsjefen i går, Karl Johan. Nell ligger opp 1,1% i dag. Cavendish da starter ned 8,2% til 29 kroner aksjen. Vi er tilbake med Bård Rosef i Pareto rett etter dette. Roger Berntsen, Alex Rosén, Oslo Børsen. Her har vi blitt kastet ut før, eller i hvert fall jeg da. Roger, du har jo bare blitt dratt inn. Men nå er det lys i tunnelen i aksjemarkedet. Og hvorfor er det det, Roger? Det er faktisk all time high på verdensbørsen, så investorene ute er optimistiske på tross av at renta er høy. Så spørsmålet er om det varer ved eller ikke. De fleste har jobb å gå til. De fleste kan betale sine renteavdrag på lånene sine. Og så lenge de gjør det, så går ting riktig vei. Men er det på tide å investere nå? Det er alltid på tide å investere. Vi som lever i denne Buffett-verdenen, så er det sånn at vi har et evighetsperspektiv på alt vi gjør. Så når vi kjøper og selger en aksje, nei, vi selger ikke en aksje, vi kjøper en aksje og vi tenker oppførsel som eier. På samme måte som vi tenker oppførsel som at vi eier og selger. Det er aldri tid for salg, alltid bare tid for kjøp. All right, everybody, come to daddy right now. Fra Alex Rosén skal vi til RIG. Ventura Offshore debuterte forrige uke på Oslo Børs. Jon Fredriksens Paratus Energy, en oljeservice, vurderer også å gjøre en børsintroduksjon, holdt jeg på å si. Og RIG-selskapet Vantage kan være på vei, skriver i hvert fall EFA denne uken. De annonserte jo da at de ønsker å få notert seg på Euronext Growth, men da ikke hente penger i en emisjon. Og i en verden der en rekke RIG-selskaper har slått seg sammen, og optimismen ser ut til å råde blant en god del i hvert fall, så er det jo hyggelig å kunne ønske velkommen til en som virkelig kan denne bransjen godt. Bård Rosef i Pareto, velkommen til oss. Tusen takk. Skal vi begynne med, holdt jeg på å si, nykommerne. Ventura Offshore ligger vel og vipper på en 28 kroner i steget og kjapt opp til det første dag, og har ligget ganske stabil siden. Ja, den fikk en sånn umiddelbar reprising. Det er jo penger som ble hentet i februar. Ja. Sektoren har kommet litt opp siden det, og så har du litt høyere giring i snitt enn en del av disse ugirede større selskapene. Så det har fått en liten reprising. Og så tror vi at det neste for å reprise er at du får forlenge disse kontraktene in due course, som kommer til å ta litt tid. Ja. Det er jo fint å se. Det er jo et selskap som ble etablert egentlig tidligere i år. Kjøpt opp resten av et konkursbo i Brasil. Ja, Petroserv Marin. Petroserv Marin, ja. Holdt på i Brasil i 25 år eller noe sånt ganske lenge. Ja, ja, ja. De holdt på lenge og med boring siden slutten av 90-tallet. Så det er 500 mann nede i Brasil og kjent for å være ordentlig gode på å spare på kostnader. Ikke sløse penger her og der, i hvert fall historisk. Og har nå en veldig god kostnadsbase der nede, som er viktig for det case også. Ja. Så de hentet 300 millioner dollar, 130 i bond og 170 i aksjer. For å kjøpe det her da for netto ca. 280, så må du ha noe cash. Ja. Så 140 millioner per rig. De kjøper jo billige rigger, får med en managementorganisasjon som de tjener en god del penger på, så har de en effektiv kostnadsbase. Så altså, mot andre nykommere da, det er jo par år siden nå, men Eldorado for eksempel, så kjøper jo de litt bedre rigger til en litt høyere pris, som på en måte er en litt enklere annons
marked. Det er kanskje det de største selskapene vil se på et oppkjøp. Mens her kjøper du de billige rigger med en lav kostnadsbase, også management av rigger, som gjør at du tåler veldig, veldig lave rater. Og kanskje får den aller beste cash on cash returnen. Ja. Men med noe høyere risiko. Men det er ikke noe oppkjøpscase, sannsynligvis? Du må... Ikke med det første. Riggselskapene vil jo gjerne ha de kuleste BOP-ene. Alt skal være smashing, fantastic. De er opptatt, ikke bare av pris, da. Så per nå så tror vi ikke at det er den største oppkjøpskandidaten. Da er det heller DVD og Eldorado som de største ser på. Ja. Så skjedde det et oppkjøp før denne uken også. Da ser du at Noble kjøper Diamond. Betaler litt cash, en del aksjer, men da er det ca. 350 millioner per rig, men igjen, da er det disse aller beste. Men et godt steg opp fra de transaksjonene man setter igjen. Og vi har jo sett litt konsolidering blant de store, og er det noe sånn gjennomgående trend i det som skjer? Nå ser vi disse vantage, de vil komme seg på børs. Er det aktivitet i alle sektorene, eller er det... Ja, og det som helt klart har vært veldig viktig for at raten er der i dag, hvis du ser på sammenlignet rater mot utilization, så ser vi at på dypvannsmarkedet spesielt, så ligger ratene høyt i forhold til utilization. Og konsolidering har vært en veldig viktig bidragsyter her, og spesielt Transocean, som har holdt ganske god kapasitet ut av markedet. Så man ser benefiten av det. Og det er viktig, det er veldig positivt at det skjer. Vi tror ikke det slutter her. Nå blir disse totalt vel 30 flytere, og så er det noen som forsvinner. Kanskje kommer en mulighet for Dolphin. Mot Transocean på 37, og så er det Seadrill og Valaris som på en måte er de som er igjen. Som til sammen er 30 de også, 31. Så man kan jo se for seg noe videre der. Og så er det jo da disse mindre selskapene, det er klart. De største selskapene, for et mindre selskap som Eldorado, så vil det være fornuftig å by et lavere dagratenivå enn Transocean. Det er veldig dyrt å ha to rigger og en i opplag, særlig på dypvannssiden. Prosentmessig blir det litt prosentmessig, da. Ja. Så konkurransemessig så er det jo veldig mange fordeler for de store kjøpene, i tillegg til at de har smashing, fantastiske rigger med alt de ønsker seg, de riktige koppholderne og alt mulig. Ja, og ikke minst blowout-preventerne. Ja, ikke minst. Kan vi ta disse Vantage da? Ja. Notering, men ikke hente noen penger. Hvem er, jeg ser Gunnar Eliassen her i styret, han er jo også styreleder i Ventura og jobber for Jon Fredriksen. Ja. Hvem er egentlig Vantage-stilling? De har vært rundt lenge. Ja. Det var Nobusu, en litt omstritt shippingmann, som var med å lage det. De var det mest girede av alle riggselskaper back in the day. Første inn i restrukturen var 2014, kanskje. Og så er de hadde en rettsak mot Petrobras, fikk ut masse penger der. Det har vært eid av hedgefond som tok over selskapet. Så har de siste årene vært listet, de har solgt noen rigger og vært listet på OTC i USA. Handlet lenge som staple security før det er vanskelig å handle. De har et par bordskip som er ganske tilsvarende de Ventura har kjøpt, to stykker. Ene kjøpte Total i fjor 75% av, så de har management på den. Total eier 75% av den, kommer til å jobbe i Namibia for alltid. Og så er det en som er idle, som de trenger å få en kontrakt på, som gikk av med ONGC. Så har de i tillegg et par jackups, og så gjør de management på et par rigger. Så egentlig et selskap som ser ganske likt ut på mange måter som Ventura, som er veldig billig, men ikke de aller beste riggene. Men ikke hentet noen penger? Nei, de har jo de pengene de trenger. På OTC i USA så er det litt sånn, når jeg ser på Bloomberg-skjermen, så plutselig står kursen i 20, og så står den i 30 neste handel. Så det handler om å få en mer effektiv prising av aksjen. Vi i Norge er jo veldig fornøyde med at disse kommer til oss. Det er et selskap som ikke får attention i USA, men som kommer til å få mye mer attention her hos oss. Ja, for det er jo interessant. Sånn, vi ser jo Seadrill og Karl Landskar jo plutselig takke for seg i Oslo. Det er jo ikke så hyggelig, da. Vi har jo likt å tro at vi er liksom det store rigg og energi og shipping og oljebørsen. Det vil alltid være interesse for oljerigger i Oslo, så det kommer ikke til å dø. Så lenge det er olje, så vil det være oljeriggselskapet notert i Oslo. Men er det liksom, hvordan er interessen sånn, og volymen i disse aksjene generelt for riggen? Liksom, har det sånn, tatt seg litt opp? I Seadrill så ser vi at veldig mye av volymet er i USA. Ja. Så det er vel noe av liksom, grunnen til at de delister.
De har jo også cleant opp mye av flåten sin, så man kan jo se for seg at de ender opp i et annet selskap. De har vært veldig åpne om at de også kan bli kjøpt opp. Så det er vel hovedgrunnen for det. Borr er jo også listed dual listing, som har vært liksom den mer tradisjonelle metoden. Da får du jo bra analysedekning, for eksempel, fra Norge, samtidig som du får volym i USA. Så, men på Sidrel har det vel vært såpass lite volym i Norge at jeg valgte å bare ha USA. Jeg lå med litt selvskrytt til analysedekningen fra Norsk Krig. Det er en teknologisk utvikling. Jeg ser Marius skrive at vi har kommet til 20. generasjons boreskip. Det er markedsføring. Markedsføring, ja. Hvordan, ja, for det er jo være en mobilbransje, det er alt dette siden. Jeg har bare kommet til 5G. Ja, men det her er jo standardisert. Men hva er det som gjør, hva det som gjør at du får lov til å kalle det 7G kontra 6G, 5G, 4G? Altså, med rigger, tradisjonelle rigger, så har jo det vært en sakte utvikling av 70-tallet fra første generasjon til fjerde og femte. Liksom. Men boreskip, dette har tatt helt av. Egentlig var det jo Transocean, eller GSF, som på en måte fant på denne klassifiseringen av semiene fra 1G opp til 5G, og så sluttet det litt, og så ble det veldig mange boreskip. Ja. Og så har man på en måte egentlig ikke hatt noen klassifisering på det, men så har alle brukt noe, da, fordi det tilsvarer, du putter i kategorien hvem er det du konkurrerer med. Ja. Så prøver vi å putte i disse kategoriene, men det er ikke noen sånn clear-cut-definisjon, og vi ser at det varierer litt. Vi velger å ikke bruke den definisjonen som ligger direkte ut av databaser, som vi mener er irrelevant. Så når vi sier en syvende generasjon, da tenker vi på en av disse riggene som de store riggselskapene synes er utrolig kule. Ja. Du skal ha to boretårn, du skal ha to BOP-er, du skal gjerne ha noe som kalles for Managed Pressure Drilling, og stor accommodation modul, bore til 40 000 fot i stedet for 35 000 fot. Masse sånn sosseri som du ikke alltid trenger, men som gjør riggene ekstremt fleksible. Og så vil det være variasjoner innenfor de forskjellige kategoriene også. Men sånn, generelt kaller vi 7G den siste generasjonen. Transocean har noen de antageligvis vil kalle 8G, som ligger på 20K BOP og er liksom et hakk over det. Det er flere som har prøvd seg på å kalle ting for 8G også. Stena var tidlig ute med sånne boreskip, var det ikke det? Stena har det vi definerer som det første 6G-boreskipet. Okay. De gikk liksom et godt steg opp fra det som... Og det var designet for Arktis, og så fikk de kontraktene nede med Ecuador, så det ble ikke noe arktisk boreskip? Nei, det var spesielt av den siste, som vi kaller verdens dyreste rig, Stena, ja. Icemax. Den skulle jo bygge for Arktis, og det var noen kule slides hvor det var to icebreakers foran. Det var jo, når jeg begynte som analytiker, så snakket man jo mye om boring på Grønland og sånne ting, som man jo har lagt fra seg. Ja. Men det er klart, i arktiske farvann, så trenger du ikke nødvendigvis en harsh environment rig. Et boreskip vil aldri være en harsh environment rig som funker i Nordsjøen. Men det kan funke bra i is, men det er ganske stille vann. Ja. Men der har du et boreskip med innbygd tårn og så videre. Men det er det, på nybygg har jo, hvis man har vært oppe hos dere på Pareto-konferansen, så har jo alle vært sånn, nei, det er det ingen som er interessert i, og ingen banker vil låne, og ingen, nei, vi sitter liksom med den flåten vi har. Men sånn som nå når du sier at Total plutselig går inn på eiersiden for å sikre seg, da er et skip, er det, jeg husker jo forrige Klondike-en, den gang Statoil gikk jo inn, ikke sant, og spesialbestilt disse Songa-riggene, som jo sin senere har sust inn i Transocean, er det vel? Ja, absolutt. Og bestilte på egen spekk for å ha kontroll på ting, vil det gå den veien igjen, tror du, fordi at det er ingen andre enn oljeselskapene selv som kan stille med på en måte backing og få gjennomført en finansiering av nybygg, eller? Ja, gitt at du kommer dit at du trenger nybygg, så kommer nok de til å være ganske spesialiserte. Og de kommer til å være backet av lange kontrakter, så opp gjennom historien så har det vært et par ganger hvor du har bestilt spekulative nybygg, og da har du bestilt voldsomt mange. Så alle rigger er bygd enten liksom frem til 19, eller bestilt frem til 1983. Og så er det den der kjempe commodity boomen du hadde etter finanskrisen, som jo varte litt, fordi Transocean holdt igjen på ratene, sånn at den varte godt utover. Da er stort sett alle rigger bygger. Utenom det så har det jo vært veldig sånn, du bygger mot kontrakt. Så det du vil antageligvis, hvis du kommer i et scenario hvor du da trenger nybygg, for det er verdsettelsen og inntjeningen på disse her, spesielt verdsettelsen, er jo langt, langt under noe sånt det koster. Men da vil du antageligvis backe den med 5 eller 10 års kontrakt. Ja. Som gjør at du får back-to-back og senker risikoen på en sånn investering ganske kraftig. Riggselskaper vet at det er høy kapitalkost. Men så ser vi jo altså,
De er jo litt redere, så de synes jo de nyeste, kuleste riggene er jo kult av de flottene. Men de store oljeselskapene er jo veldig systematiske da, for store kontrakter, både med offshore support og med rigger, at de gir deg ikke en rate som er mer enn 2% over total kapitalkostnaden. Altså, de gir deg mulighet til å gire dette opp, slik at du får nedbetalt lånet på 5 år, slik at du etter 5 år sitter med en nedbetalt rigger, en nedbetalt enhet. Men total kapitalavkastning er aldri mer enn 2%. Det er jo dette som senket Flex LNG. De fikk aldri den 15% total kapitalavkastningen de ville på LNG-skipene sine. For oljeselskapene gir ikke det fra seg. Nei, altså det er jo, du tar jo det eierrisikoen på slutten, ja. Og så vil jo oljeselskapet at noen skal drifte dette her, som er gode på å drifte også. Sånn som i den totalen når de kjøper en rigg. Så skal du ha en Vantage på driften, og Vantage får godt betalt for driften, så en del av avtalen for dem er at de får en god management-kontrakt på det. Vi har jo i flere perioder sett rigger bygges mot det vi kaller back-to-back-kontrakter, hvor kontrakten funder basically konstruksjonskostnaden. Og så sitter jo da rig-operatøren, og returnen er avhengig av hva residualverdien er. Det er det du sitter på. Det er det vi sier litt på. Og du får brukt den for etterpå på neste kontrakt, liksom. Ja. Men det krever jo høyere rater enn det vi har i dag, da. Ja, for apropos nybygg, altså, hvordan ser balansen ut i de ulike segmentene nå, da, sånn i forhold til, nå så har vi jo Dolphin skulle skrape enda en gammel rig. Ja. Det har gått ut en god del siden oljesmellen traff for snart 10 år siden. Det var jo, hvis man ser på det store bildet, så ser på flytere, så er etterspørselen fortsatt, gikk egentlig ned 50%, og så har den egentlig vært flat siden. Ja. Og så hadde du en liten dipp igjen i covid, og så gikk den opp igjen, og så er du så å si tilbake. Det som har skjedd er at tilbudssiden har tilpasset seg, så den er ned 40%. Ja. Så det er det som driver tightheten i markedet, i tillegg til at du har bedre disiplin med en mer konsolidert supply-side, og litt mindre drømmende selskaper, investorer som gjerne skal ha cashen tilbake fort. Så mer enn det som etterspørselen har drevet. Det der mest drama er jo... Ja, unnskyld. Nei, på, hvis du ser på dyphavnsflåten, så har du i dag en flåte som vi teller på ca. 130. Nå har du 105 i etterspørsel. Snitt siste 10-20 år er 130. Så det kan du ikke levere, for du kan aldri ha 100% utilization. Nei. Peak er jo da 210, ikke sant, dobbelt så mye som det der etterspørselen ligger i dag. Det er ikke, du er ikke i nærheten. Nybygg kostet 700 å bygge. I dag så verdsetter du for mellom 300 og 400 millioner. Dollar altså? Ja. Dollar, så cirka halvparten. Ser vi på andre segmenter, så har vi begynt å se noen subsea-båter bli bestilt og sånn. Og vi ser at prisen opp med 20-30% mot hva de var for 10 år siden. Det har jo skjedd litt. Og det er klart på rig, for eksempel, så har du bygget ned verdikjedene for de som leverer utstyret til rig. Altså alt er... Det må virke sånn at det er veldig noe heter HMO da, men ja, altså, disse er jo noe helt annet enn det de var. Absolutt. Så at kostnaden er vesentlig over den var, er jo også sannsynlig, og med en kapitalkost som... er høy, så må du regne en fryktelig høy rate for at du skal være der. Så det er det måte som er litt sånn fint å se nå, at markedet er ikke så stramt, men du har veldig lite å respondere med hvis etterspørselen skulle komme opp. Ja, det er relativt i balanse per i dag, da. Ja, med de investeringsnivåene oljeselskapene har. Mm. Ja. Men det er veldig positivt for de store riggene, for man finner olje i Guyana, og man finner olje på dypvann, men for de mindre riggene da, så har det vært mer drama i Saudi-Arabia med Shelf og Borr og sånn. Og hva er situasjonen der nå? Det er jackup-markedet. Ja. Og hvis man ser på det oppvekbare rigger, der har du egentlig en høyere flåteutnyttelse, for du har hatt bedre oppgang i etterspørselen. Det som er at det er cirka i dag 80% av etterspørselen er drevet av NOC-er, nasjonale oljeselskaper. Sånn at du har ikke hatt den, for de internasjonale vestlige oljeselskapene så har vi hatt en switch med at du har jo bare verdiinvestorer igjen i sektoren, så de er jo veldig opptatt av å betale utbytter og kjøpe tilbake aksjer. Investeringer er liksom litt down the pecking order. I tillegg har de hatt sin grønne agenda. Der er nasjonale oljeselskaper annerledes. Så på jackup-siden så har etterspørselen vært bedre. Men det er disse Midtøsten-selskapene som har drevet oppgangen. Men ser man på utilization så ligger det på et bra nivå. Det kommer antageligvis til å bli på et relativt ok nivå, også når disse riggene slippes av Saudi-Arabia. Men da kommer det plutselig en bråte rigger som kommer ut i markedet som du ikke trodde var der.
ratene hadde prist inn at ting skulle begynne å tight seg enda mer. Så det vil jo gå utover ratene kortsiktig, tror vi. Spesielt, vi har jo sett noen kontrakter ned på 105 000. Det går fort i rigg både opp og ned. Da går bruttomarginen fra 100 til 50. Så halverer EBITDA'en. Så vi har sett noen kontrakter her. Forventer å se litt flere datapunkter her. Når vi er ferdige med dette her, markedet er flushet, og hvis man er positiv på olje, da, og her blir det, er du positiv på olje, så er du på en måte positiv på Jackie Betts-spørselen, sånn etter mitt syn. Men det er jo spesielt, hedgefond har jo ikke vært så lavt posisjonert i olje på lang, lang tid. Så det er jo et eller annet de ser, de frykter at oljeprisen ikke skal holde seg da, fordi at det er så mange andre måter å lage liksom hydrokarboner er mer fleksible enn de var før da, og det er jo sånn som Hexagon Composite drar nytte av da, med at du får NGLs ut fra naturgass, og det kommer langt mer, og hvis du da i tillegg da klarer å produsere også fra kull som man håper og tror man skal klare, så ser plutselig bildet helt annerledes ut. Jeg frykter ikke kull. Nei. På noen som helst måte. NGL'er er jo litt sånn der, det er jo veldig billig hydrokarboner, for det kommer mye av det. Når du produserer olje opp, så kommer du ikke opp diesel. Det kommer opp en eller annen greie, du må rense masse, og så kommer det ut litt NGL, og så kommer det ut litt gass, og så kommer det ut en del olje du får raffinert. Spesielt i USA, så er det jo ganske mye associated gass, eller NGL'er. Så du har relativt lett olje. Sånn at det har vært veldig billig, og da øker jo etterspørselen etter den type produkter, og det har vært eksport og hele det greiene. Men det som selvfølgelig er en usikkerhetsmoment her, er når er peak oil? Og noen mener 2028, noen mener 2045. I don't know. Men dette er i horisonten. Det gjør at for denne sektoren så er det veldig få drømmere. Det er veldig få uten regneark som kjøper rigg eller oljeaksjer. Det er realister. Det er realister. Det er folk som må ha tilbake pengene sine kjapt. Du får da et høyt kapitalavkastningskrav. Det er verdiinvestorer som er i sektoren. Så det er også en litt sånn blessing in disguise. Da. Det holder en disiplin på alle disse riggspillerne, som selvfølgelig gjerne skulle hatt enda kulere og flere rigger. Det holder en disiplin i hele verdikjeden, og den disiplinen drar også opp break-even på oljeprisen. Så det er ikke bare negativt, og det er jo litt det samme. Noe av det samme vi ser på mer sånn commoditized shipping. Det speiler jo litt mentaliteten i oljeselskapene for øvrig også, da. Litt den der oljeselskapene var de første. Riktig, i hvert fall. Relativt forsiktig pengebruken, da. Ja. Og riggselskapene har på en måte ikke hatt den luksusen, for du har hatt så mye overkapasitet. Nå har du jobbet deg gjennom det. Så nå får du disiplin i den hele verdikjeden. Noe jeg synes er veldig interessant, er hvis vi ser på USA, på landrigger. Da har vi et selskap i Norge, Noram Drilling. Noram Drilling. Vi har snakket med Scandrill, men de er vel ikke på Oslo Børs? Nei, de har en obligasjon, men så har du en del større selskaper. Og der ser vi at etterspørselen har jo falt mye. Recounten i USA har falt mye, men prisen har ikke falt. Disse selskapene vet at hvis vi begynner å dumpe prisen, da kollapser jo kursen vår. Altså ratene, tenker du på? Ja. Så ratene er på et høyt nivå. Valuation er på et lavt nivå, etterspørselen er på et lavt nivå. Og dette har vi ikke sett. Normalt sett så vil kostnader i shale falle mer enn det har gjort nå, når oljeprisen og etterspørselen kommer så mye ned som den er. Og det er veldig interessant, også på den kort siktet. Og så er det ikke noe sånn, kostnadene faller selvfølgelig, men mye mindre enn det de normalt sett ville gjort, fordi du har fått inn en disiplin på hele leverandørskjeden. Men de er jo mer effektive, de riggene, også enn før, så det, du kan rettferdiggjøre og betale mer, fordi at de får ut mer. Det er jo derfor også at dette... Ja, derfor de produserer mer enn før, med så mange færre rigger. Ja, og særlig hver gang, når rig-counten går ned, så er det jo en effektivisering. Når rig-counten går opp, da er det vanskelig å holde på den effektiviteten. Ja. Og hvordan rig-counten USA skal bli, det er et effekt av oljemarkedet, men også gassmarkedet i USA. Du har jo på en måte måttet betale for å bli kvitt gassen din i Permian tidligvis gjennom året, som jo er selvfølgelig positiv for oljeprisen, men jeg husker ikke om det var din gamle kollega Nadia Wiggen eller Rysstad som hadde en sånn plansje med liksom, ja, antallet rigger i USA, og så produksjonen i USA, og da ser du at jøsses, her har det skjedd produktivitetsforbedringer de siste 10 årene. Men bare det, på tappen tenkte jeg bare å høre,
Hvis du ser på kursutviklingen så langt på en del av disse på Oslo Børs, Odfjell Drilling har begynt med utbytter opp nesten 50% i år. Borr er ned nesten 10, Shelf ned 3-4-20. Ja. Dolphin sliter jo i Nigeria, da, ned over 50. Mm. Noram også ned sånn 8. Ganske store sprik, virker det som. Er det noen nå man bør liksom passe seg litt for, eller hvor det er liksom potensielt urolig farvann, eller er... Altså, av disse aksjene er det jo for eksempel Dolphin vanskelig å si så mye. Det blir veldig binært avhengig av, det er avhengig av hva som skjer i Nigeria. Hva som skjer i, ja, om Nigeria. Om de får en egen ut eller ikke. Ja. Og hva det vil koste. Og det, er liksom, det er så mange tall som er moving parts, og ja, noen reaktivering, noen kontrakter. Det er så mye som skjer. Så det er litt sånn lett å si. Det er selskapsspesifikke ting. Jackup-aksjene har underperformet etter i Saudi-Arabia-nyhetene. Det var jo veldig stor optimisme. Ja, for det treffer jo Shelf og Borr veldig. Veldig. Ja. Eller det treffer Jackup-markedet, så implicit. Shelf traff det jo i tillegg direkte. Og Borr er nok litt bedre beskyttet enn det Shelf er i så måte. Og så har jo Shelf vært uheldig med en sutt i Norge det siste. Odfjell er... ser fortsatt bra ut. De har signert flere gode kontrakter. Det de viser er at de er first pick blant kundene sine. Nå får de en premium på rate. De er priset på en premium mot ultradypvannsriger. Det er mer sånn 430 millioner i dag. Men nå tjener de også bedre, og de bygger opp en visibilitet. Det vi har sett er at de har tjent penger gjennom sykkelen. De lover jo at alle pengene skal ut. Man har jo liksom, man er alltid redd for at de skal kjøpe noe nytt og kult når man får mye penger. Og de har jo snakket om å kjøpe rigg. Absolutt, men ja, da bruker aksjen sin da. Ja. For det er jo en aksje som, ikke sant, vil ha litt lav likviditet for mange utlandske investorer, for eksempel. Men cashflow-messig, tross at den har gått 50% i år, så ser det der kjempebra ut. Og med en lavere risiko. Så du kan jo se at det har vært en sånn litt risk-off. Subsea-aksjer har gjort det bra. Subsea er generelt lavere operasjonell risiko enn mer sånn expiration-pregede ting. Ja. Er Shelf blitt en aksje som Goldman Sachs liksom har kjøpt 5% av og startet kasino for å drive med utlån av aksjer og tjene mye penger på det? For det er jo vi hørte jo Petter Hermanrud på Investordagen, han var overrasket av at han ikke hadde tjent penger da, på å shorte aksjer selv om han hadde hatt rett på aksjene. Da. Mm. Og det er jo fordi at de som driver kasino, da, Goldman Sachs, som eier 5% av både i Nell og i Shelf og sånn, de tar jo veldig godt betalt da, for at du skal få komme inn i kasino. Så det er ikke så mye av premien du får lov til å komme ut med når du vinner. Når du taper, så taper du alt. Det er ikke lett å tjene penger på shorten. Nei. Og det er fordi at de tar seg godt betalt, de som låner ut. Altså de crowder og kjøper opp og driver med utland. Skjer det i Shelf? Det tror jeg ikke. Tror ikke det skjer? Nei. Og hva det koster å låne aksjer er jo helt... Ja, men hvis de har en stor pott, så det er jo det er markedspris. Det er, ja. Det er mange som vil låne, så blir jo det dyrt. Ja. Det er helt sikkert. Nå har ikke jeg har ikke statistikken på hvor mye som Goldman er short. Goldman Sachs tjener penger på dette, det kan jeg garantere deg. Goldman Sachs tjener alltid penger. Ja, det skulle jeg si. Det er en ting jeg er sikker Kjappen på. Kjappan er jeg alt på å si det. Bård Josef i Pareto, tusen takk for en veldig interessant riggprat. Det blir nok å følge med på både hva som skjer med Dolphin og Vantage, og ikke minst skal vi følge med på Ventura videre også. På tampen av sendingen tenkte jeg bare å nevne at Hexagon Composites, apropos, stiger en halvannen prosent i dag. SEB øker kursmål der med en 10-kroning til 40 etter salget av Ragasco. De skriver en oppdatering da at transaksjonen øker likviditeten med 1 milliard kroner, og sitat, vi håper selskapet bruker det fornuftig. Omdeksen på Oslo Børs opp 0,4 fra start, som ventet, med en oljepris da på 82,37 i spotmarkedet. Tung dag for Cavendish, ned nesten 15% nå. Ingen emisjon i dette spin-off-selskapet fra Nel Hydrogen, men aksjonæren i Nel fikk da utdelt aksjene av Nel, hvis du da satt som aksjonær per fredag i forrige uke. Nel selv er opp 1,8% i dag. Det var børsmålen for denne onsdag 12. juni. Husk å få med deg økonomienhetene 14.30. Da får vi besøk av en av toppen i konsulentselskapet Bain, som er i Norge, Hernan Sains, som er en av deres eksperter på logistikk og verdikjeder, og som har truffet norske kunder nå på morgenkvisten. Så vi skal jo snakke om både onshoring, inflasjon, Kina, India og mye annet som rører seg globalt. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no gjennom hele dagen, og vi er selvfølgelig da også på plass med inflasjonstallene fra USA 14.30. Ha en riktig god onsdag alle sammen. Vi ses.